Dette er vår tredje helg på veien sommeren 2018. Og dere liker fader ikke noe dårligere an enn noen andre. Tusen takk! Overalt, nå er det Karlberg gård som er vertskapet. Tusen takk. Mine damer og herrer, jeg vil gjerne introdusere dere for mine medsoldater. På kor, Marianne Penta! Og Ingrid Dallan! Perkusjon og litt gitar og hatt og grønne sko. Kyrre Frinsner! Fra Essia og der omkring. Det er lenge siden nå. Mine damer og herrer, gitarr og Bjørn Kristian Stenke! Mr. Bass. Mr. Bass himself. Mine damer og herrer, en stor applaus til Mr. Per Vestaby! Men vi har, vet du, oppå hatten, så har vi et allergi som holder. Vi har en fyr fra Moss i bandet. Men det er lenge siden nå. Fra Krappfoss. Og på trommer i stedet 30 år i siste kompisen.